Einherjen har spilt en stor rolle i norsk folkeliv og folketro, og har vært og er en meget nyttig gangvekst. Den vokser overalt, fra lengst til sør til Nordkapp. Den finnes på øyene langs kysten og går høyt til fjells. Den opptrer for det meste som busk. I fjellet er den krypende og kan ligge som et sammenhengende teppe langs fjellsidene. I det værharde kystklimaet legger den seg over knausene som i fjellet. Av og til kan den opptre enstammet og bli et høyt tre. Glenneeinen på Id i Østfold er hele 17 meter høy og den lengste i landet. I et blandingsbestand av gran og furu har den kjempet om lyset og strukket seg like høyt som bestandene for øvrig. Eineren kan bli meget gammel. En busk fra Trysil i 900 meters høyde over havet hadde en alder på over 1000 år. Enstammet einer opptrer enkelte steder på Vestlandet i bestand. Som søyleeiner er den ekstra vakker. Landskapet får karakter av park der søyleeiner opptrer, som enkelte steder i Sogn og Hordaland. Einerveden er sterk, har en aromatisk duft og egner seg til mange formål. Det er fåst slik at den kan drives fram ved regulær skogsdrift. Dette skjer imidlertid på gården Tveit i Vik i Sogn. Med høyder på 14 meter og diameter på opp til en halv meter må det motorsag til. Stokkene kappes i lengder som for gran og furu, beregnet på skur. Einertømmeret lunnes fram med traktor til lundeplassen, og her blir virket kappet og sortert etter hva det kan brukes til. Noe går til planker og bord, og noe til gjerdestolper. Skur av einertømmer hører med til sjeldenhetene. Med slike dimensjoner som i Vik, sier det seg selv. Plankene selges som snekkermaterialer og som emner til husflidsprodukter. Kjørrel av einer passer godt til matvarer. Det blir lagget små og store kar til både tørre og flytende varer. Melk og smør holder seg godt og får god smak i einerkjørrel. Einer har vært brukt som ytre kledning på løer og andre uthus, særlig i Nordhordaland. På Havråtunet på Osterøya kalles einer brakje, og brakjekledning brukes ennå på løvegger utsatt for været. Brakjeklening brukes i strøk som er fattige på skog.
En brakjekledd vegg kan holde i 60 år, og dette er dobbelt så lenge som vanlig trepanel i kystklima. En annen viktig funksjon er tilgangen på frisk luft gjennom baret, som får høy og korn til å holde seg godt. Et av de viktigste bruksområdene for einer har vært til gjærer. Einer råtner meget langsomt, og det er eksempler på at gjærestolper av einer har holdt seg nærmere 100 år. I 1984 ble gjærestolper av einer omsatt til kroner 15 per stykk på Osterøya. Ved skigardsgjæring ble einer svei ofte brukt til å lage skigardsherker av. Sveien ble lagt i åttetall rundt staurparet og dannet en hork som skiene hvilte på. Det kunne være tre eller fire herker på hvert staurpar, alt etter høyden på gjæret. Spilagar har vært noe brukt på Vestlandet. Det brukes tynne einerspiler til denne gjæretypen. Spilagar ble særlig brukt på innmark. Einernagler er holdbare og har hatt stor anvendelse til dømlinger i laftehus og til feste av huspanel. Einernagler ble laget i tusenvis både i innlandet og langs kysten. Det var en viktig inntektskilde for mange. For å få naglene til å sitte måtte de årettes, det vil si at de ble kilt på innsiden.
Mens husnaglene ble teljet med øks og kniv, ble båtnaglene dreid med en spesialhøvel. Til å gjøre det lass med ble det brukt hegd og rep. Repet ble slått rundt lasset, tredd gjennom treringen, strammet til og festet med løkker rundt de framstikkende endene på treringen. Einer er et seigt materiale som egner seg godt til hegd. En solid gren av einer varmes opp, blir myk og kan lett formes til en ring som settes i spenn, slik Erling Grev fra Vågå gjør det. Etter at ringen er formet, festes de to endene i hverandre. Rep kunne lages av einerbast, slik som dette. Ved torvtak holdes torva på plass av torvvolen, som festet med torvvolskroker. Til torvvolskroker var einer absolutt det beste. De kunne holde i 50 år eller mer. Kalven er inngangen i en fisketeine. Den gjør det lett for bytte å komme inn, men ikke ut. Einerens fysiske egenskaper som seighet, bøyelighet, varighet og styrke er hovedgrunnen til at nettopp einer ble brukt. Folk trodde også at lukten av einerveden virket heldig. Etter at netting ble tatt i bruk, sa de gamle fiskerne at teiner av einer fisker bedre. I denne åleteina fra Hordaland er både spiler og flettverk av einer. Ryggkipene ble brukt til å bære alle slags varer. Kiper av einer holder lengst. Einerveden har en varm farve og fin struktur, og dreide boller kan bli meget vakre. Einerbare har en frisk lukt, og det er gammel tradisjon over hele landet at golvet skulle strøs med friskt einerbar til høytid og fest og til helgene. Live Grev risper einer i forkleet sitt for å strø stuegolvet. Einerbar på dørhella til å tørke av beina var vanlig mange steder.
Rispet einer på kvitskurt golv ga høytid. Det ble en vidunderlig frisk luft i huset. Når likfølget dro forbi på veien, var det strødd med einerbar foran alle veier til naboer. Dette ble gjort for å hedre den døde. På Vestlandet var det alltid einer som ble brukt, og Østlandet var granbar vanligst. Einerkvister blir stukket i sprekker i grunnmuren på setrer og hytter for å hindre mus i å komme inn. Denne tradisjonen er fortsatt levende. For at fisken skulle holde seg godt, ble iblant små einerkvister puttet i buken. Røyking med einer for å gjøre matvarer holdbare er kjent over hele landet. Einerrøyk har den fine aromaen som satte den rette smaken. Her foregår kaldrøyking av fisk med en røykekanal på 15 meter og en røyketid på 2,5 timer. Ved varm røyking er kanalen bare på et par meter, og røyketiden er under 1 time. Den kaldrøykte fisken holder seg lengst. Einerlåg til rengjøring fikk en ved å koke einerbar i vann. Så lenge trekjørrel var det vanlige til alt melkestell og annet matstell, ble det over hele landet brukt einerlåg til rengjøring. Man mente at lågen ikke bare satte god lukt, men at den også var desinfiserende. Ellers var navnet forskjellig i de forskjellige landsdeler. Einerlåg, briskelåg og bruselåg i øst og Sprakje og Sprakjelåg på Vestlandet. Nordpå var navnet Einer, Ein og Enlåg. Kopper og kar luktet rent etter vasking i Einelåg og deretter soltørking. Einerlåg til vasking og skylling av håret har vi tradisjon. I Ål ble det sagt at håret luktet godt og fikk fin glans etter skylling i briskelåg. Den gamle norske ølbryggingen med malt holder seg ennå enkelte steder på Vestlandet. Einerlåg ble brukt til rengjøring av bryggekaret.
Det legges einerkvister i bunnen av rostekaret, og rosteboten legges over. Det meiska maltet blir hatt opp i rostekaret, og einerlåg blir slått over. Væsken som tappes ut av rostekaret kalles vørter. En sprakepinne settes i krana for at strålen skal være tynn som en ulltråd. Den første vørteren blir skvettet i bryggerhusets fire hjørner, så ikke ølet skal bli ødelagt av vonde makter. Vørteren blir tappet, kokt og hatt over i gilsåen, hvor gjær blir satt til. Etter 3 til 4 døgn blir ølet hatt over i en tønne. Så skal det lagres en tid før ølet er ferdig. Maltølet ble sterkt med opptil 7% alkohol. Etter at bryggeriene kom fra midten av forrige århundre, gikk denne meget gamle og sterke ølbryggingstradisjonen av bruk, bortsett fra i enkelte distrikter hvor den enda ikke helt har sluppet taket. En annen måte å lage øl på er en gjæret, svagt alkoholholdig drikk av einerbar uten malt. Den er kjent i forskjellige variasjoner over det meste av landet. Den kalles einerøl, briskeøl eller bruseøl etter distriktet hvor den lages. Først kokes einerbar, gjerne med bær på, til låg. Det tilsettes sukker og sirup, lågen helles over og det røres godt. Det hele slås over i bryggekarret hvor gjær blir tilsatt. Til denne øloppskriften fra Elverum høres det også en liten pose med pepper. Så settes lokket på og bryggekarret pakkes godt inn i pledd. Slik skal ølet stå og godgjøre seg et døgns tid. Ølet blir skummet før det tappes på flasker. Det er særlig i forbindelse med jul og påske at denne einerøltradisjonen holder seg levende i dag. Klumsekorn er galler i spissen av einerkvistene, frembrakt av einergallmyggen som legger sine egg der. Det knytter seg atskillig overtro til disse gallene.
I selvjord ga bøndene kuene klumsekorn for at det ikke skulle bli forhekset. Folk kunne bli klumset, det vil si handlingslammet og målløse, på grunn av udyr eller skrømt, og da hjalp det å ha klumsekorn på seg. Einerbær er egentlig ikke bær, men kongler. Kongleskjellene omslutter frøene i kjøttfulle bær. Einerbær er toårige. Første året er de grønne, og som modne er de blå. Einerbær blir brukt som krydder og som smakstilsetting i brennevin. Genevrens karakteristiske smak kommer av einerbærtilsetting. Her ser vi Sissel Kolbjørngard fra Ål i ferd med å plukke einerbær til treakkoking. Treak er godteri som minner om lakris. Bærene blir sanket senhøstet, helst etter at det har vært frost. Da går de lettere av. Rensing av bærene foregår ved hjelp av en bærrenser. Bærene blir kokt i kjele i bryggerhuset i et par timers tid. Denne kjelen tar ca. 20 kilo bær. Etter første gangs koking blir bærene silt av i en bærpose. Ved annen gangs koking blir bærene hatt opp i kjelen igjen, og rent vann blir fylt over. Kokingen denne gangen foregår i bare en time, og etter dette blir de utkokte bærene kastet. Einerlågen fra begge kokingene blir nå kokt inn til en tjukk deig, og dette tar lang tid, kanskje 10 timer eller mer. Under innkokingen av låg, kokt av 20 liter bær, blir det satt til 2 liter fløte, 1,5 kilo sukker, ca. 10 liter mjølk og 1 kilo brunost. Dette skjer under stadig røring og tilsmaking. Når massen har fått den rette kvalitet, blir den trillet ut i lange, tynne stenger på bakebordet. Massen holder en 30-40 grader under trillingen. Det går ikke med kald deig. Stengene blir kappet opp i småstykker på 10-12 centimeters lengde. Etter avkjøling blir hvert stykke rullet inn i matpapir. Treak ble omsatt på butikkene og brukt som snop. Treak er ikke bare godt å suge på, men virker som medisin mot forkjølelse, blir det sagt. Hallingdal og Valdres har vært viktige treak-distrikter her til lands. Einerolje blir framstilt ved destillasjon av einerbar. Slik einerolje-framstilling foregår fortsatt sporadisk i Fåvangfjellet i Ringbu. Tidligere var dette en ganske omfattende hjemmeindustri. Einerbar blir fraktet i sekker fram til einerolje-brenneriet.
Selve brenneriet består av steinovn, gryte for koking av vann, to tønner, den første med einerbar og den andre for avkjøling av eineroljen. Einerkvister uten bær blir lagt i gryta med vann. En tønne fullstappet med einerbar blir velvet over gryta. Øverst på den første tønna går det et vannledningsrør skrått over i avkjølingstønna som er fylt med kaldt vann. Det blir tettet med leire langs tønnekanten. I tønnebunnen som vender opp er det hull for etterfylling av vann. Ved fyring under gryta kommer den sterke einerlågen i kok. Dampen finner vei gjennom einerbare og rørene. Den blir fortettet ved avkjølingen og væsken, først vann, senere mer og mer olje, renner ned i flasken på utsiden. Einerolje ble brukt i folkemedisinen mot en rekke forskjellige sykdommer og plager. Den ble anvendt utvendig og innvendig på både folk og dyr. Omsetting av einerolje foregikk gjennom skreppekar, landhandlerier, apotek og direkte til folk i nærmiljø. Eineroljebrenningen krevde stor arbeidsinnsats. Den ga imidlertid en kjærkommen inntekt til folk som sterkt trengte det. Den ferdige eineroljen legger seg som et lag øverst, og den ferdige varen blir forsiktig tappet over i flasker. En vanlig 3/4 liters flaske med olje ble regnet for å være et godt utbytte av en brenning. Produktet blir prøvesmakt. Eineren er en mangfoldig busk. Den har blant så mangt også inspirert til den kjente sangen som hører julen til. Så går vi rundt om en enebærbusk. Og med den avslutter vi historien om eineren.